Du hører på Bærekraftseventyr med Jørgensen og Pedersen. Bli med på eventyrlig jakt på bærekraftig business. I denne episoden av Bærekraftseventyr, Sveinung, så skal vi snakke om klimainvesteringer. Og vi har jo tidligere snakket om mange fasetter av bærekraftig finans i tidligere episoder, men i dag er det altså klimainvesteringer som er fokus. Så hva er da bedre enn å ikke investere? Det skulle vi gjerne gjort, men vi kan begynne med å invitere Lene Hodge, som er bærekraftsansvarlig i Nysnø, og som vi har vært på bærekraftseventyr med før, for vi kjørte jo sammen et krasjkurs i bærekraftige forretningsmodeller oppe på Enova-konferansen i Trondheim for noen år siden. Det var første gang vi traff deg, Lene, så velkommen tilbake på bærekraftseventyr, vil jeg si. Tusen takk, det er hyggelig å være tilbake. Hvor er det denne podcasten finner deg? I Stavanger, midt i sentrum. Og det er jo der Nysnø holde til, og dere har jo holdt på i noen år, og du startet vel i Nysnø i 2019, hvis jeg husker rett. Og dere skal altså drive med klimainvesteringer, og før vi begynner å snakke om Nysnø, og vi skal høre mye om hva dere gjør og hvordan dere jobber, men kanskje vi kan begynne med dette begrepet klimainvesteringer. Hva er egentlig en klimainvestering, og hvordan skiller den seg fra andre investeringer? Det er et veldig godt spørsmål, for de siste årene så har vi jo hørt om både klimainvesteringer og impactinvesteringer og bærekraftig finans, og det å integrere ESG inn i hvor man plasserer pengene. Men sånn som Nysnø ser på en klimainvestering, så er det et selskap som har en teknologi eller en forretningsmodell eller begge deler, som bidrar til å redusere klimagassutslippene. Enten direkte, altså at det er en bedre produksjonslinje som kutter utslipp, eller indirekte gjennom at det er en forretningsmodell som gjør det mulig å velge noe med mindre utslipp enn tidligere. Du er sustainability manager, er det type bærekraftsansvarlig på norsk? Ja, det er det. Å være bærekraftsansvarlig i et selskap som bare skal investere klimavennlig, det høres jo veldig behagelig ut. Er det sånn type lange ovale vikner og beina på bordet, eller er det hardt arbeid også i en sånn virksomhet? Det er hardt arbeid av flere grunner, for det er... Altså, tar man utgangspunkt i ESG, så finnes det veldig mange ESG-risikoer, også i klimateknologi. Og det handler jo både om råvarer og tilgang på de, men også de sosiale forholdene for nettopp de råvarene. Så det er jo, vi har jo investert i selskaper som også har verdikjeder som de er avhengige av, som har sine bærekraftsutfordringer. Og så ser vi og at klimaeffekt kan gå på bekostning av miljøeffekt. Så da står man jo i en kryssstilling om å gjøre noen gode vurderinger der. Og vi kan jo samtidig sånn i innledningens ånd her da, kanskje introdusere for deg og lytterne våre som ikke er kjent med Nysnø. For Nysnø er ikke et nær sagt hvilken som helst type investeringsselskap. Det er jo, som det står, statens klimainvesteringsselskap. Så kanskje du drar den lille sånn kortversjonen av hva Nysnø er for noe og hvorfor det finnes? Absolutt. Nysnø ble etablert i 2018, så vi har holdt på i godt over 3 år nå med å investere i selskaper og fond. Vi har fått et mandat til å gjøre begge deler, nettopp selskaper og fond, for å bygge opp en kapitalbase i Norge og for norske selskaper som skal ut internasjonalt og skalere opp klimateknologi. Så det handler om, Nysnø handler om å bidra til en rask og effektiv skalering av klimateknologi gjennom klimainvesteringer, som vi var inne på tidligere. Og vi investerer alltid sammen med andre, og vi skal heller ikke eie mer enn 49% av et selskap. Så i snitt så ligger vår eierandel på 15-20%, så vi tar inn både selskaper og fond. Og vår innretning gjør jo at vi mobiliserer annen kapital inn i de runder vi går inn i. Så for hver krone Nysnø investerer, så kommer det 5 til. Og det er jo et veldig hyggelig tall, for vi vet jo at i den fasen som de selskapene vi ser på skal hente kapital, så er det betydelig risiko. Det kan være teknologirisiko, markedsrisiko, økonomisk risiko, og det å ha et statlig klimafond med på laget, som er kompetent og langsiktig og ambisiøst, og oppfattes jo positivt. Kanskje jeg kan følge opp det, for det du beskriver her er jo en slags sånn bjellesau-rolle på et vis da, altså at dere mobiliserer på et vis annen kapital til å
til å hekte seg på, nær sagt. Og dere har jo som statlig aktør noen kanskje muligheter til å opptre på andre måter enn andre investorer, eller kanskje er det bare en sånn signalverdi i at dere går foran. Hvordan tenker du, altså hvordan og i hvor stor grad er dere annerledes enn andre investorer, om du forstår hva jeg spør, altså som følge av at dere er statlige? Det, vi oppfattes jo som, og vi er langsiktig og kompetent, vil jeg si, men det gledelige er jo at det har kommet veldig mange andre spesialiserte klimainvestorer, særlig i venturefasen, på banen internasjonalt. Så det er absolutt mulighet for å hente ren privat kapital, og man trenger ikke ha en statlig klimainvestor med seg. Men for et norsk selskap som skal skalere ut fra Norge, så er det jo noen nettverkseffekter her ved å ha med Nysnø på laget. Det er det absolutt. Et av de nyeste, eller den nyeste investeringen, hvis jeg forstår det riktig, er at dere har investert i fondet Verdane, Idun 1, med en tidligere gjest her i podcasten, Erik Osmundsen, som er en av de to partnerne som skal være dedikert til å jobbe med Idun, denne porteføljen. Ta oss og fortell litt om investeringen. Ja, det er veldig, veldig spennende investering. De har hentet det som er et av Europas aller største venturefond for bærekraft. Så de er jo, det fondet i seg selv er jo større enn hva Nysnø er per dags dato. Og det er litt sånn vi liker å jobbe også, og putte kapital inn i noe som kan bli større enn oss selv. Så dette er ikke den første fondsinvesteringen vi har gjort. Vi har også investert i andre fond med tydelig fokus på klimateknologi og bærekraft. Fordi man skal treffe ulike faser og ulike markeder. Og Verdane sitt fond skal jo da gå inn i en senere fase, altså i en vekstfase, og fokusere på energitransformasjonen og robuste samfunn og også bærekraftig forbruk. Så deres nedslagsfelt speiler Nysnø sitt investeringsunivers, åpenbart, og så kommer de til å gjøre det i en senere fase. Så det er fantastisk spennende. Så det betyr at dere går inn og investerer enten i fond eller direkte i selskap, så det betyr at dere har en portefølje da med en del av denne type fondsinvesteringer, og så går dere inn og vurderer selskap selv, og går inn med, hvis jeg skjønte riktig, ikke mer enn 15-20% i hver av dem. Stemmer. Det gir jo en veldig positiv synergi for oss, fordi vi har et tett samarbeid med fondet vi investerte i, som LP, og lærer vanvittig mye av hvordan de tenker rundt bærekraft, men også ser at vi kan spille tilbake, sånn tenker vi om klimareduksjoner og hvordan ramme inn ESG. Så det er en toveis læringskurve, og det tar vi selvfølgelig med oss inn i porteføljen vår av direkte investeringer, både når vi vurderer nye muligheter, men også når vi er eiere i eksisterende. Så det er det jeg mener med at man skaper et nettverk av kompetente klimainvestorer der ute. Ikke bare i Norge, men også med nedslagsfelt i Norden, Europa og globalt. Når det gjelder deg som dere investerer direkte i, du var jo allerede inne på at en viktig funksjon dere kan ha sånn sekundært da, er at deg selskapet også tiltrekker annen kapital, og det er jo i seg selv selvfølgelig en verdi, da, kanskje spesielt for selskap som i utgangspunkt altså ikke har kommet dit hen enda at det har vært et naturlig target for investorer. Jeg lurer på, når en ser på porteføljen dere har i dag av direkteinvesteringer, så er det noen selskap som stikker seg veldig tydelig ut som sånne klassisk grønne type selskap, enten det er Ottovo eller det er iMove med mobilitet, sånne typer tydelige grønne investeringer, om du vil da. Og så er det andre som, og dette mener ikke at de er brune, jeg bare mener at de ikke er like sånn tydelig grønne. Det kan være et Disruptive for eksempel som lager sensorikk, og så er det åpenbart at den sensorikken kan ha mange bærekraftsanvendelser, for å si det på den måten da. Hvor viktig eller ikke viktig er det for dere at investeringene dere har en tydelig liksom, profil, da, om du vil, som er liksom, klart og tydelig grann, kontra at det kan være selskap som for eksempel har en teknologi eller på andre måter en modell som gjennom sin anvendelse kan skape bærekraftsutfall som er positive? Ja, dette er du er i kjernen egentlig av det som er spennende i vårt investeringsunivers, for vi snakker om klimateknologier som er direkte inne i de sektorene vi forbinder med grønn teknologi, altså fornybar energi, ressurseffektivitet,
de tingene der, og så har du en mellom, altså bindeleddet mellom de to delene, og det er muliggjørende teknologier, som er nettopp denne sensorikken, eller disse digitale løsningene som gjør det mulig å redusere utslipp i andre deler av verdikjeden. Og vi er eksponert mot begge deler. Og et godt eksempel på det er jo Norsun i Årdal, som produserer wafere til solcellepaneler. De har dokumentert gjennom en EPD, en Environmental Product Declaration, eller bekreftelse på at de har det laveste klimagassutslippet i verden av produserte wafere til solcellepanel. Så da, det er åpenbart en klimateknologi. I andre enden av den verdikjeden så har du Ottovo, som formidler solcellepaneler direkte til husholdninger og borettslag, og gjør det mulig for folk å velge solceller som energikilde. Så det er egentlig et godt bilde på at vi som investor ser både på industrielle muligheter for klimagassreduksjoner, men også hvordan de skal anvendes i et marked gjennom ny atferd og nye brukere. Det er mange mennesker i dette bærekraftsmiljøet og i bærekraftig business med ulike bakgrunner, og vi har jo mange unge studenter som lytter til dette programmet. Og jeg skal ta en liten avstikker nå og snakke litt om deg, og spørre litt om deg. For det er jo mange som er nysgjerrig på hvilke veier finnes inn til å jobbe med dette her. Og da tenker jeg både på utdanning og på de valgene som blir gjort etter hvert. Ta oss med litt tilbake til dine utdanningsvalg og de jobbene du har hatt før du endte opp som bærekraftsansvarlig i Nysnø. Det kan jeg selvfølgelig gjøre. Jeg fullførte en master i fornybar energi på NMBU på Ås. Og når jeg da begynte å søke på jobber, dette er vel 10 år siden, så gikk jeg inn på finn.no og søkte på miljø og klima. Og da var det miljøarbeider på omsorgssenter som kom opp. Eller så var det klima- og VVS-ingeniør som kom opp. Så det, jeg tror tidene har forandret seg noe voldsomt for dette med å ta med bærekraft inn i store og små virksomheter. Selv så var min første jobb i Miljøstiftelsen Bellona. Det var som skreddes ut for meg på den tiden for å kunne jobbe med energieffektivisering. Og det å forstå rammebetingelser og vilkår for nettopp det å gjøre ting mer bærekraftig og redusere utslipp. Så det handlet mye om klimapolitikk og energipolitikk, som da fikk skalert helt ned når jeg jobbet deltid i en oppstartsbedrift. Men der igjen så er man jo inne på en annen måte å tenke på, altså sirkulære forretningsmodeller. Hvordan bygger man det? Hva trengs for det? Hvilke aktører må du knytte til deg der? Og da handler det mer om at for eksempel i en sirkulær økonomi, da man er helt avhengig av god logistikkhåndtering og gode fraktmuligheter for å nettopp tilgjengeliggjøre de ressursene vi vil, skal gå i et evig omløp. Og da er man jo avhengig av at de aktører som driver med det, også har tenkt på sitt bærekraftsarbeid. Så det er et viktig møte. Og så var det tilbake igjen til rammebetingelser, men på andre siden av bordet, i Norges vassdrags- og energidirektorat, med et fokus på EU sin energipolitikk og virkninger for Norge før Nysnø. Så oppsummert så kan veien frem til et bærekraftsarbeid være mangfoldig, absolutt. Jeg tror det er enda tydeligere nå hva virksomheter etterspør innenfor bærekraft, for de har også fått puttet dette inn i egne strategier og målsetninger for selskapet. Altså, de skal gå i netto null, de skal være transparente, komme til topps i noen kåringer, de skal være EU-taksonomi aligned, som det heter, de skal håndtere klimarisiko, og alt dette her representerer jo et vel av fagfelt innenfor bærekraft. Og det er jo fristende å følge opp da rundt rollen som bærekraftsansvarlig. Vi jobber på et institutt for regnskap, revisjon og rettsvitenskap, som det heter på fint, og der har mine revisjonskollegaer lært meg at den viktigste egenskapen til en revisor er at en revisor skal være skeptisk, profesjonelt skeptisk. Hva er det viktigste egenskapene til en god bærekraftsansvarlig? Det er litt sånn urettferdig spørsmål, for det er selvfølgelig mange ulike roller i mange ulike bransjer og bedrifter og sånn, men sånn generelt, hva er det en bærekraftsansvarlig må være god på, som du ser det? Det er et kjempegodt spørsmål. Jeg er helt enig at en god bærekraftsansvarlig også er profesjonelt skeptisk, men også følger opp med å begrunne den skepsisen og komme med forslag til hvordan det som egentlig da er risiko, hvordan det kan håndteres.
Også en god bærekraftsansvarlig vil jo samarbeide med andre aktører eksternt, men også internt. Så det å samarbeide med en økonomiansvarlig eller regnskapssjef er jo helt avgjørende. For det vi ser er jo at bærekraft går for å være et kommunikasjonsfaglig arbeid, eller at man beskriver det kvalitativt, til å handle om tall og måling og rapportering. Og hvem bedre enn de som kan dette fra før, til å ta med i den prosessen. Og så ser vi også at bærekraft går fra å være frivillig til å bli lovpålagt. Og da kommer vi jo inn på dette med compliance, og det å ha en forståelse for jussen oppi dette, og samarbeide med de som kan dette. Så en god bærekraftsansvarlig evner da å bygge bro mellom fagområder, vil jeg si. Hvis du ser på porteføljen nå da, i Nysnø, både med fond og direkte investeringer, og ser på den kalle reisen av sånn utdanning og erfaringsmessig, samtidig som du beskriver de utviklingstrekkene som har skjedd regulatorisk, for eksempel, underveis her. Jobber du og dere tett med disse selskapene, altså tett med enten fondene som dere investerer i, eller direkte i selskapene, og hvilke type roller er det dere da har? Er dere uformelle sparingspartnere, eller går dere inn i styret, og hvordan oppleves det da, med din bakgrunn, siden vi har deg på besøk, og jobbe med dem? En av Nysnø sine styrker er at vi kombinerer ingeniørfaglig kompetanse med økonomisk, altså finansiell kompetanse, og med på bærekraft. Og Siri er jo også veldig dyktig på klima og meteorologi. Så vi er både uformelle sparringspartner, men vi sitter også i styrer. De investeringsansvarlige hos oss har styreposisjoner i ulike selskaper, og når vi er investert i fond, så sitter vi i sånn rundebord, eller LPAC heter det, for fond. Så vi er tilgjengelige for både selskapene vi har investert i og fondene. Og det er både formelt nivå og uformelt nivå. Og det vi ser er jo ting som EU-taksonomien eller forhold til klimarisiko har reist noen nye spørsmål. Og det betyr at man er på søken etter nye svar, nye måter å gjøre ting på, og da kan vi blant annet spare med porteføljeselskapene på dette. Du er inne på her noe med det som også handler om kompetansen dere har i teamet, og som selvsagt, som seg hører bør i et klimainvesteringsselskap, er spisset mot klima. Og så er jo klima et interessant dyr som Sveinung har vært glad i å trekke fram i flere samtaler i det siste. Blant annet hvordan klima forholder seg til andre bærekraftstema, om du vil. Du nevnte sirkulærøkonomien, Lena, og det er klart at gode sirkulære løsninger kan ofte ha klimautslippsimplikasjoner. På samme måten så er det vel sammenhenger mellom biodiversitet og klima som er langt over min paygrade og mener noe om, men jeg skjønte at det er der. Hvordan og i hvor stor grad eventuelt er dere også på utkikk etter andre sånne, kall det ting som du ikke nødvendigvis vil først og fremst klassifisere som en klimainvestering, da, men kanskje en sirkulær investering eller en investering i naturmangfold eller hva det måtte være, som har klimaimplikasjoner. Er det også en prioritet for dere? Er det noe dere jobber eksplisitt med? Ja, vi jobber med både sirkulære forretningsmodeller og dette med å forstå naturrisiko bedre og klimarisiko bedre. Så det er jo teknologiske løsninger som er på plass for at vi skal kunne kanskje varsle klimaeffekten, har bedre kontroll med klimaendringene, sånn som de skjer. For dette er jo et av de varmeste årene hittil, enda et sånt et år. Og det er klart at det preger også måten finansielle aktører tilnærmer seg sine verdier på. Altså, er man utsatt for en høy CO2-pris fremover fordi man er utslippsintensiv, eller er man utsatt for stormflo fordi man er lokalisert i et sånt område, men også hvilke forretningsmuligheter kommer ut ifra det. Så det er absolutt noe vi ser på. Det står i beskrivelsen av deg inne på Nysnø, og jeg hadde vært skremt om det stod knyttet til mitt navn. Det står at Lene har full kontroll på regelverket rundt klimarisiko og EUs taksonomi. Er du med fare for å gjenta meg selv fra en tidligere episode, men jeg må spørre, er du populær i selskapslivet? Ja. Jeg hadde rimelig god kontroll frem til utgangen av 2021, men nå har det skjedd forferdelig mye allerede. Og det som
EU sitt maskineri rundt bærekraftig finans og EU-taksonomien jo komplekst. Det har ikke tenkt til å bli mindre komplekst, så jeg tror det der en sannhet med modifikasjoner. Jo da, men Lell, ta oss og fortell oss litt da, vi jo evig studenter innenfor bærekraft, og vi, sånn som du sa i stad, ut fra din bakgrunn og erfaring, og så merker man det at det skjer så fryktelig mange ting, og du avhengig å jobbe tett sammen med folk med ulik type faglig kompetanse, så, og du trenger ikke å være, trenger ikke å leke full kontroll, altså bare, og jeg stoler på at du har det liksom, men fortell oss og lytterne våre, hva er det som rører seg da? Altså vi vet, folk slenger rundt seg med disse begrepene hele tiden om dagen, og bruker det som argumenter for at jo, nå er det endringer i EUs taksonomi, så nå må alle bedrifter sånn og sånn, og klimarisikoen må, ikke sant? At det er så mange sånne type ting som skjer rundt deg. Hvis du skulle dratt liksom, for en lekmann, da, altså meg, hva er dette her? Hva ligger i disse begrepene klimarisiko og EUs taksonomi, og hvorfor skal vi bry oss om dem, enten som kunder eller samfunnsborgere eller investorer, hvis vi er så heldige å være det? EUs taksonomi jo egentlig rettet mot alle som sparer penger i fond for å motvirke grønnvasking, så det jo der kanskje meg og deg kommer til å komme i kontakt med det som privatpersoner. Det skal gjøre bærekraft målbart og tallfestet, det på en måte hovedhensikten, og så skal det hjelpe EU med å nå sine overordnede klima- og miljømål. Og når dette først ble jobbet med i en såkalt teknisk ekspertgruppe i 2018, så fikk det ikke på langt ned den oppmerksomheten som det har fått i dag. Men det som har skjedd parallelt er at EU har økt sine klimaambisjoner fra 40 til minst 55%. Og da har man sett, ok, her kommer det et kapitalgap, et betydelig kapitalgap hvis vi skal klare å nå de målsetningene. Så i tillegg til å putte offentlig finansiering på bordet, så må det mobilisere privatkapital. De må vite hva han driver med, sagt veldig enkelt. Så EUs taksonomi jo et forsøk på å fortelle investorer og de som sparer og banker hva det som gjør at noe bærekraftig eller ikke. Og innenfor EUs taksonomi, så det handler ikke bare om klima, selv om det det vi har diskutert i 2020 og 2021, men det faktisk 6 forskjellige miljømål. Så de går både på å redusere klimagassutslippene, øke klimatilpasningen, bidra til sirkulær økonomien, bidra til forsvarlig håndtering av vannressursene og bidra til mindre forurensning. Og så skal man, og så er det noen tekniske kriterier man skal oppfylle her. Så nå i 2022 og 2023 så kommer de siste 4 miljøkravene til å bli utarbeidet, så det tror jeg kommer til å bety at vi kommer til å diskutere bærekraft innenfor disse 4 miljømålene, mer enn vi har gjort tidligere, for det har vært dominert av de klimamålsetningene som EU har jobbet med. Og innenfor klima så finner vi selvfølgelig klimarisiko, som jo et eget punkt. Vi har liksom sånn, du får ikke veldig gode odds på det, men vi har jo sagt en stund at vi tror at det er en tikkende naturmangfoldsbombe. Altså at på samme måten som at klima kom og flomma over bedriftene med klimarisiko og krav til CO2-utslipp, kutt og alt det der, og så har det kanskje vært en gryende sirkulærøkonomisk, i alle fall i noen bransjer, da, en sånn sirkulære forventninger og krav begynte å komme. Men fortsatt så venter vi vel litt på naturmangfoldsbølgen. Tror du den kommer, og tror du det er andre sånne, hvis vi ser i spåkula, andre bærekraftstema som vil komme til å dominere i årene som kommer, med hensyn til både kravene som blir stilt til bedriftene, bekymringene som vi alle vil komme til å ha, og så videre? Absolutt, og nå nevnte jeg jo ikke det miljømålet i EU-taksonomien, men det jo faktisk biologisk mangfold. Det et selvstendig miljømål som det også vil utarbeides krav til, så det en prosess. En annen prosess noe som heter Task Force for Nature-Related Disclosures, og det klinger jo ganske likt med det som vi nå kaller for klimarisiko. Så dette med naturrisiko, det kommer for fullt i 2022 og 2023, fordi at det utarbeides et globalt rammeverk, egentlig akkurat nå, der man har kombinert næringslivet, investorer, myndigheter og NGO-er til å si noe om hvordan skal vi oppnå en økonomi som skaper verdier uten å forringe naturen. Og det er betydelig mer kompleks materie
vil jeg påstå. Og der kommer vi også til å se at klima og natur, at de møtes i en enkelt investering, og at man er nødt til å gjøre gode avveininger og sørge for at man bidrar til begge målsetningene. Og når jeg snakker om naturrisiko her, Lene, nå må du tilgi to glade bedriftsøkonomer sitt forsøk på å grave i materien. Snakker en da om, jeg husker Sveinung, du brukte for noen år siden ofte et uttrykk som var noe i retning av ecosystem services, altså det at vi er avhengige av økosystemer rundt oss for å gjøre, ja, for å høres ut som en bedriftsøkonom da, tilby oss noen tjenester. Altså vi er avhengige av naturen på så mange måter. Er det den typen risiko det da er snakk om, altså risikoen for at i en viss forstand naturen skal slutte å understøtte oss i disse behovene vi har for tilgang til de ressursene eller de tjenestene? Er det riktig forstått, eller er det noe annet? Det er riktig forstått. Utgangspunktet for det arbeidet Task Force for Nature-Related Disclosures er at tap av natur representerer en risiko for finansiell stabilitet. Og det må jo da handle om tap av økosystemtjenester og alt det vi ikke prissetter i dag, men som vannsyklus, som at ting pollineres, alle disse delene. Og det er jo store globale prosesser, så jeg tror kunststykket blir å gjøre det relevant til en enkelt bedrift og en enkelt investering, og evne å se fremover i tid, hvordan blir dette. Og da er vi jo igjen inne på dette med mer sofistikert teknologier som kan fortelle oss dette, sant? Og forretningsmodeller rundt det, som et veldig spennende område. Det kan kalles på finansspråket for Earth Tech. Hvis vi prøver å løfte blikket litt her, er det grunn til optimisme? Vi snakker om disse nye regelverkene, og for meg så må jeg innrømme at det høres nesten litt for godt ut til å være sant. Nå skal EU komme med et nytt rammeverk, det skal komme et globalt rammeverk for dette her, og så skal vi styres mot mer biodiversitet, og vi skal løse klimakrisen, og vi skal ta tak i de sosiale problemene, og alt dette skal løses gjennom markedet og investeringer. Så på en side så er det litt sånn tung, og litt sånn deprimert på et vis, og du sier det selv også, det har vært det varmeste året, som vi vet om. I hvert fall på lenge. Og så på andre siden da, er det grunn til optimisme, og i så fall hvorfor? Det er grunn til optimisme fordi, altså, det overordnede svaret er vi har laget dette problemet, så vi kan løse det. Det er egentlig det overordnede svaret på det. Og så er det jo, man skal ikke undervurdere hva mennesker kan få til for å løse problemer med kreativitet og samarbeid og nytenkning. Og jeg ser jo det at det er ikke bare i Norge og Europa at regelverk er en driver for endring. Jeg ser jo også i USA at klimateknologi henter mer kapital enn noen gang tidligere. Runden er større, antall investorer som er med er flere og mer profesjonelle, og teknologiene som henter penger er veldig, veldig spennende. Det er alt ifra å ta CO2 direkte ut fra atmosfæren til å tilrettelegge for mer elbiler. Så man tenker klima systematisk inn i investeringsvirksomheten. Og så er jeg helt enig med deg at det vil kreve litt arbeid å få inn for eksempel tap av biomangfold og natur inn i samme tenkemåten. Men håper og tror at vi skal komme dit. Det var en sånn gjenganger i mange diskusjoner, denne stakkars elefanten som alltid skal inn i dette rommet. En sånn der gjenvær. Han er travelt, den elefanten. Han var det fryktelig travelt. Den stakkars elefanten som skal trekkes i dette rommet. For det er sånn der, vi må snakke om elefanten i rommet, og det er jo forbruket. Ikke sant? Altså forbruket må ned, og så tenker jeg da, litt den pessimistiske siden, alt jeg har lyst på. Alt jeg har lyst til å eie, og ha tilgang til. Alt jeg har lyst til å gjøre, alle reisene jeg har lyst til å dra på. Og hadde jeg vært alene på planeten, så hadde den sikkert tålt det. Men vi er jo en god del i deres diskusjoner da, i Nysnø, som skal sitte og gjøre klimavennlige investeringer, og skal legge til rette for muliggjørende teknologi og ny klimateknologi og selskaper i oppstartsfasen, og det skal investeres. Hvilke diskusjoner har dere omkring denne elefanten av dette forbruket? Det er jo, den 10% rikeste delen av verden står for en betydelig andel av totale klimagassutslipp. Så det å se på endrede forbruksvaner
men også snakke om hvordan man skal redusere utslipp i nettopp oss, hos oss som har det best, det er ganske viktig. Og så er jo spørsmålet hvordan få til det. Skal man vente på at alle aktører produserer bedre produkter, sånn at du kan fortsette å velge samme mengde, det er bare å ha lavere fotavtrykk, eller skal man gjøre noe med akkurat den mengden som man etterspør? Og der er det veldig mange spennende forretningsmodeller på gang, både på matsiden, på klessiden, personlig bevisstgjøring. Så her jeg tror jeg kommer til å bli en ny bølge innenfor bærekraft, hvordan gjøre dette relevant for eget liv. Og det er jo, man kan jo si vil det monne, men det står svart på hvitt at det er den rikeste delen av verden som bidrar til mest utslipp, så det vil jo monne. Vi hadde en spennende prat her med Nancy Bokken, professor i sirkulær økonomi og på å si mye annet i Maastricht, på den engelske utgaven av podcasten vår Adventures in Sustainable Business. Og hun har jo jobbet med bærekraftige forretningsmodeller lenge og skrev på slutten av 2021 en artikkel sammen med en kollega, Short, en artikkel som da het Unsustainable Business Models, og gikk inn i de ulike sektorene og så på de store problemene som bedriftene i disse sektorene lager, enten det er transport, eller om det er energi, eller om det er fast moving consumer goods, og det er jo ikke mange lyspunkter der på en måte, det er jo noen lyspunkter, men sånn summa summarum, hvis vi ser liksom på de viktigste bransjene og de viktigste fotavtrykkene, så er det store jobber som skal gjøres, både når det gjelder klima, men også biodiversitet, som vi har snakket om her, og ikke minst den sosiale dimensjonen. Og en av de tingene hun var veldig opptatt av i den samtalen, også i litteraturen, det hun jobber med, er såkalt frugal innovations, og innovasjoner som kan hjelpe forbrukere da, til å forbruke mindre, og ikke minst få ting til å vare lenger. I porteføljen deres, iMove for eksempel, er jo da en tilgangsbasert forretningsmodell, hvor folk får tilgang på elbil, ikke nødvendigvis eie, men et eksempel på å forlenge, og så var vi inne på noen av disse teknologiselskapene som muliggjør data om ressurser eller data om produkter eller hva nå den skal være som gjør at ting kan vare lenger. Har dere andre selskaper, har du noen andre eksempler eller har dere noe i kikkerten, trenger ikke å gå på akkurat på hvilket selskap, men noen selskaper som jobber med den dimensjonen der? Det er, du finner nok elementer av det i hele porteføljen vår, men Senate produserer jo nanosilisium til elbilbatterier, så det er jo, og når man bruker nanosilisium og reduserer mengden grafitt, så får man også ned klimagassutslippene, men det bidrar også til å øke levetiden til batteriet. Så det er jo et eksempel på liksom en industriell frugal innovation, altså kombinert med iMove som øker tilgangen til bil uten at du må eie en bil selv. Det er jo et eksempel. Men det var et nytt begrep og veldig spennende begrep. Og jeg tenker at det må jo være en kombinasjon av at forbrukere, men også innbyggere, stiller høyere krav til levetiden til produkter. At det er en kombinasjon av en regulatorisk drivkraft her, og en markedsmessig drivkraft i at man ønsker å ha en mobiltelefon lengst mulig, eller bytte den inn, sånne type ting. Så det handler også om at man skal investere i noe som har drahjelp fra kjøpere og fra de som regulerer dette. Og da tenker jeg nå de store dilemmaene våre da, som jobber med bærekraftig business, trer frem. På en måte så skulle jeg personlig og faglig ønske at alle disse problemene kunne løses gjennom forretningsmodeller, og at vi kunne forbruke som før, ikke sant? På den andre siden så hvordan skal vi gjøre det? Hvordan ser disse forretningsmodellene ut, og hvilke endringer må virkelig til da, for å løse disse reelle problemene? Vi bruker jo ofte det bildet med forretningsmodellen i midten, og så disse vakre bærekraftsmålene rundt, og så minner vi oss selv og andre på at bak hver av disse målene så er det noen skikkelige, skittende, sammensatte problemer. Når det står livet under vann, ja, så betyr det at det er virkelig store problemer knyttet til livet under vann. Når det står klima, ja, så er det liksom, vi beveger oss mot et såkalt tipping point, da, hvor vi er liksom spent på hva som skjer når det bikker et visst nivå.
Og jeg reflekterer litt høyt rundt det opp mot dere, da, dette viktige initiativet Nysnø, og, som da står liksom på barrikaden og sier ok, vi skal ta de investeringene, vi skal finne de selskapene, vi skal tørre å si det høyt at dette her er klimainvesteringer, og med klima da som morra til alle problemer på en måte, for det er vevd inn i så mange andre ting. Så jeg er sånn ekte nysgjerrig på hva dere tenker rundt det, og hvordan dere håndterer det. Det vi har tenkt en del på er jo, når vi gjennomfører en investering, altså når vi tar en investeringsbeslutning, hvor sikker er vi på at dette bidrar til klimagassreduksjoner hvert år frem til, ja la oss si 2030 da, når vi vet at utslippene må minst være halvert. Og vi samarbeider med flere andre investorer som klør seg i hodet og lurer på det samme, fordi dette med å fremskrive klimagassreduksjoner er et nytt felt. Men det skal brukes til å gjøre investeringsbeslutninger i dag mer robuste. Så det er noe vi jobber med, om unngåtte utslipp. Og målet er jo at det skal være en så tydelig parameter som mulig inn i våre investeringsbeslutninger, på lik linje med de andre kriteriene vi har. Så det er et eksempel på, og jeg tror det å være en investor som, om det er bærekraft eller impact eller klima man skal jobbe med, så det forplikter en. Det forplikter en i dag at man skal, hvordan man skal bidra til å nå de større målsetningene der fremme. Man må ha tenkt igjennom det. Og så tror jeg at akkurat i 2021 og 2022 så er man kollektivt innenfor særlig venturebransjen og deler av finansbransjen i en startfase med å virkelig få konkretisert, ja, hvor er det vi vil. Og der er EUs taksonomi åpenbart en driver, fordi det går fra å være noe frivillig til å være lovpålagt. Sveinung, tuller med deg i stedet ene, og hvor populær du må være i selskapslivet når du setter i gang med EUs taksonomi. Og jeg og Sveinung, vi er jo åpenbart virkelig populære, for han har jo allerede dratt bokken og shorts Journal of Cleaner Production her, og jeg skal nå fleske til med en artikkel fra januarnummer av regnskapstidsskriftet Accounting Review, som jeg ble sittende og kikket på i går. Så du skjønner at på enhver fest så er vi hjertet i festen og ligger oppe og flygeler og forteller om innsikter fra den nye regnskapslitteraturen. Men denne artikkelen er skrevet blant annet av George Serafim, som er jo en liten stjerne på bærekraftsfeltet med mange studier om for så vidt både bærekraftsdiktet forholdet seg til finans og til regnskap og til strategi. Og i denne artikkelen som heter Why is corporate virtue in the eye of the beholder? Spørsmålstegn, the case of ESG ratings. Så tar det for seg dette problemet med å rate selskap med hensyn til ESG, og så tar det utgangspunkt i dette her, at det blir jo mer og mer informasjon. Altså det blir mer og mer disclosure. Jeg husker jeg og Sveinung var og hørte på Kirsten Margrethe Hovi, heter hun vel, som er sjef for bærekraftsrapportering, eller ikke-finansiert rapportering i Norsk Hydro, når hun snakket til studentene våre på eksekutivprogrammet i bærekraftig finansiell analyse, som er jo finansanalytiker og porteføljeforvaltere. Og da sa hun, jeg tror Sveinung har sitert henne på det før her, kommer Norsk Hydro sin bærekraftsrapport til å bli kortere? Nei, han kommer til å bli lengre. Og det er jo det, nær sagt, det er jo den sannheten, det faktumet Serafim og kollegaene tar utgangspunkt i her, at ESG disclosure blir mer og mer omfattende, og når det blir mer og mer omfattende, da er det mer og mer informasjon å forholde seg til, og der er flere og flere, nær sagt, ikke nødvendigvis feilvurderinger, men altså, du blir jo overbelastet som en investor som skal sitte og kverne gjennom informasjon, jo mer informasjon der er. Det blir enda mer krevende å sortere ut det mest vesentlige, for å bruke det begrepet, og make sense av liksom hvilke ting er det vi burde bry oss om og ikke bry oss om her. Sett fra deres perspektiv, da blir det mer krevende dette her? Er det noe sånn at sant, kommer det en åpenhetslov og en skal ha rapportering for samfunnsmessige ting, og så kommer taksonomien først 6, og så er det 4 til, og så er det disclosure knyttet til alt sammen. Altså, blir det mer og mer krevende å være bærekraftsinvestor, er vel det jeg spør om? Det tror jeg absolutt at det blir. Men for å, altså, det å motvirke den eventuelle økte rapporteringen, eller økte informasjonsbehovet, jeg vil si at vaksinen mot det er jo å ta bærekraft inn som en del av kjernestrategien, eller ta klima inn som en del av kjernestrategien, og vite at det er det du skal oppnå gjennom teknologien, eller produktet, eller organisasjonskulturen, eller forretningsmodellen. Og så kan man jo fortelle omverdenen om hvordan man gjør det i henhold til de reglene som kommer, men jeg vil si at jo tettere knyttet til kjernevirksomheten bærekraften
er, jo kanskje jo mindre må man utbrodere om det som en, som en, på en måte et parallelt løp av det man, man ellers driver med. Og Nysnø er jo i den hellige situasjonen at det er vårt fokus. Vi fokuserer direkte på selskaper som, som bidrar til reduserte klimagassutslipp per definisjon. Så vi, vi kan ha det selskapet fokuset der. Men vi ser jo også at det blir mer komplekst å være en, en investor i, i en, et marked der man skal ta inn over seg klimarisiko, naturrisiko, vesentlighetsanalyser av verdikjeden, blant annet åpenhetsloven som kommer, dette med menneskerettigheter. Det er, men igjen, tilbake til det jeg sa tidligere, disse målsetningene, denne verden vi skal oppnå, den forplikter i dag. Så det er egentlig bare å omfavne det og være læringsvillig. Og dere spurte tidligere, hva er en god kvalitet hos en bærekraftsansvarlig? Og jeg vil jo også si at det er å være villig til å lære om alle disse nye begrepene og rammeverkene som utvilsomt kommer flere og flere av. Vi snakker jo med mange vi som ønsker å gjøre bedre klimavalg, som ønsker å gjøre mer bærekraftige valg. Vi snakker ikke med så mange som sitter som bærekraftsansvarlig i et investeringsfond, og som har mulighet til å gjøre det gjennom det arbeidet der. Men vi, som sagt, vi snakker jo med mange som på ulike måter har som er bærekraftsansvarlig i sine egne liv, da, for å si det sånn. Med din bakgrunn, ditt blikk og erfaring fra Nysnø og andre settinger, hvilke råd vil du gi oss da? Enten vi har lyst til å spare til pensjon, altså sånn å være sånn litt sånn mini-investor, eller om vi skal være konsumenter. Vi er på en måte en investor, i hvert fall bærekraftsansvarlig, da, skal gjøre noen valg når vi skal handle noe, eller som medarbeider i en virksomhet. Om det er noen overføringsverdier fra liksom, dette institusjonelle, sånn som du sier nå, det er så mange ting å sette seg inn i for en institusjonell investor, eller en investor. Og så er det jo det også da, for på å si, borgerne. Er det noe råd du kan gi til de som ønsker å være bærekraftsansvarlige i egne liv? Et overordnet spørsmål man kan stille seg når man står overfor valg om hvor plasserer sparepengene, eller hva man skal kjøpe, eller hvor man skal jobbe, så er det, har jeg troen på dette? Er dette en del av løsningen på vei til 2025, 2030, 2035? Kjenner jeg at dette samsvarer med den verden jeg har lyst til å være med til å skape? Og så kan man jo få noen hjelpemidler på veien, sant? Innenfor fondsparing så vil jo fond bli merket med om de er artikkel 8 eller artikkel 9, og kan sies å være lysegrønn eller mørkegrønn i henhold til EUs taksonomi. Man kan gjøre ganske mye undersøkelser av en bedrift for å se hvor bærekraftig er det egentlig hvis man vurderer å jobbe der. Og etter hvert så kommer det jo bedre merkeordninger på produkter, men når man skal navigere i all den informasjonen, så er det jo åpenbart å tenke gjennom, er dette noe jeg tror på? Et lite sidespørsmål til ting vi har vært innom tidligere i samtalen, Lene, som handler om hvor en finner de grønne løsningene hen. Det har vært en samtale i det siste, og som vi også har plukket opp her i denne serien, om liksom, de grønne løsningene som blir født i de brune virksomhetene. Er det slik at en kunne sett for seg at Nysnø investerte i et selskap som i en taksonomiverden ville blitt klassifisert som veldig brunt, men som hadde en eller annen teknologi, en eller annen løsning, en eller annen ny modell som gjorde at de i betydelig grad kunne redusere utslippet? La oss si at det var sementa som er et klassisk eksempel på en CO2-tung bransje. Kunne vi sett for oss en sementaktør i, jeg skal slippe å svare akkurat på sement, men du skjønner jo det bra gjøre spørsmålet da. Disse grønne løsningene som kan komme fra de brune bransjene, er det innenfor scope av det dere er interessert i? Det er det, for det er jo noen tyngre, altså noen sektorer der det er tyngre å redusere utslippene, men vi må likevel brette opp ermene og virkelig få redusert utslippene der, og det handler om, som du sier, sement, om stål, om shipping, og om i særlig hydrogen da. Som der 98% av den hydrogen som produseres i dag kommer fra naturgass uten noen form for fangst eller lagring av den CO2-en. Så vi har jo gått inn i et selskap som heter SegPower, der de har reformering av naturgass med integrert karbonfangst, sånn at den kan lagres eller brukes. Så det er et eksempel på der man ser at verden vil fortsatt trenge hydrogen,
men den trenger renere hydrogen. Og hydrogen brukes jo i industriprosesser som man ikke uten videre bare kan elektrifisere med ren fornybar kraft. Så det et godt eksempel, og det helt klart innenfor skåpet av det vi ser på. Et siste spørsmål før vi skal begynne å gå inn for en landing. Jeg tenker litt grann på det står på nettsida dere under FAN strategi. Selskapene vi investerer i har stort potensial og kan tilby gode klimavennlige løsninger i Norge og ute i verden. Og klimaproblemet er selvfølgelig av sin natur globalt, og løsningene like så, og der er jo selvfølgelig også et betydelig eksport potensial for klimavennlige løsninger. Så her er jo det mange grunner for å tenke globalt. Så tenker jeg parallellen til oljefondet, en annen statlig investeringsvirksomhet som har fått mye oppmerksomhet opp gjennom tidene, og ikke minst har fått mye internasjonal oppmerksomhet. Opplever dere på samme måten at her er en internasjonal interesse i det som Nysnø driver med, og er det slik at dere nær sagt tiltrekker dere øynene til aktører der ute som ser i retning av en mer klimavennlig fremtid? Ja, og det skyldes to ting. Det ene er jo at det har ikke vært så mange aktører som Nysnø internasjonalt, altså det at det er et statlig klimafond. Det har vært et par globalt. Nå ser vi at det kommer mer og mer den typen aktører, særlig i nordiske land, fordi man anerkjenner at man har et behov for å få finansiert opp noen klimateknologier akkurat i den fasen der. Den andre grunnen er jo at klima i seg selv har fått økt interesse fra finansaktører og startuper og øvrig næringsliv globalt. Så det er en kombinasjon der. Men det er absolutt noe vi har opplevd. Det er spennende å høre om klimainvesteringene generelt og Nysnø sin både tenking og praksis rundt disse investeringene i alt det du forteller. Dilemmaene som du beskriver, at ikke bare en bærekraftsansvarlig i Nysnø, men enhver ansatt i et selskap som dere sitt står i. Så jeg føler at vi har brettet ut et lerret her av utviklingstrekk knyttet til enda en fasett av bærekraftig finans som vi har vært innom mange ganger i denne podcast-serien. Så vi sier tusen takk, Lene, for at du kom hit og fortalte om den jobben du gjør og dere gjør, og så gleder vi oss til å følge dere i Nysnø videre. Tusen takk for meg. Du har hørt på Bærekraftseventyr med Jørgensen og Pedersen. Send e-post til eventyr@jorgensenpedersen.no for å stille spørsmål eller komme med forslag til tema for fremtidige episoder. Og besøk jorgensenpedersen.no for mer informasjon om denne podcast-serien. Derfra kan du også fortsette samtalen med oss i sosiale medier på Twitter, Facebook, LinkedIn, YouTube og andre steder.